Sett oss helt inn, gutta. Du ser at dagen starter jo tidlig. Halv ti, frokost, og så går vi gjennom dagens trening. Skal ha en økt som faktisk inneholder ganske mye defensiv drilling, læring. Vi skal ta det først, for det er satt opp, og vi bytter litt rang på rolla. Men det blir 8-8. Ikke sant? Eller mulig at angriperne blir bare 7. Vi får se. Spør på hvor mye vi holder. Ikke sant? Og Per, Rade, det er vel først og fremst dere to, Alejandro, som da prøver seg litt fram. Ikke ta i for mye. Vi har hele uka på oss for å bli helt i toppslag til søndagen. Så for å ta det raskt, da, så kjører vi det. Så går vi rett på å flytte tavla ut på skolen. Sånt. Og da kjører vi en forsvarsåtter. For vi må ha med den hengende spissen som detter ned når innerløperne går på deres bekker. Sånt. Poenget er hele tiden at vi får med oss, at vi klarer å forflytte oss så tett og så raskt mens ballen går, at bekkene får tatt deres flanker. Ok, kapten? Så kjører vi inn. Markus der, og Per, hvis du, sant? Og Fredrik her. Jerry, du er klar, du? Ja. Sant? Vi skal se på oppstillingene her etterpå. Og da kommer vi til å kjøre 2 enheter av 8 minutter, faktisk. Der vi med pause, så at vi kan få diskutert og få bevegelsene på plass. 2 ganger 8, der forsvarslaget, altså de røde, kun skårer på kontring. Så at angrepslaget får da ball hele tida, hvis man avslutter, bare kontring. Og da sant? Ok? Og så, dagens hovedrett. Flytter vi over på Lisbanen, så kjører vi 7-7. Eller 6-6, så tenker vi spiller på stor bane. 4 ganger 6. Der det er angrepsavslutning som er læringsmålet. Da går vi. Først var defensivt på stor bane, ja, der du kjører, skal vi si, den defensive åtteren, da. De 4 bak, pluss keeper. Det er jo 9 da med keeper. Og så de 3 sentrale, og den som detter ned i midtbaneleddet. Og da studerer man inn, når skal vi gå, når går vi? Og, for det her må skje samtidig. Og det vil altså si at du må bevege deg sidelengs og i lengderetningen så raskt, også defensivt, at du blir tett nok til å komme ut på de folka som blir fri. Hvis du går tilbake til kampen mot København, så ser du at det klarte vi jo ikke her. Fordi at vi også har presset litt tilbake, og litt uvant roller for folk da, ikke sant, på sentralen på midtbanen. Så det må læres akkurat som, selvfølgelig, som det offensive spillet. Synes det gikk veldig bra. Jeg mener du skal gå sånn at du får dypten på den passningen. Det var en Per, var det du som har snappet for? Gå mens ball går, en gang! Nå sier ikke jeg meg. Ok! Siste nå, 40 minutter, det går altså, det blir faktisk det med pausa. Altså det er 35 da. Det går på angrepsavslutning, man spiller 4 ganger 6 minutter. 7-7 først, og så 6-6. Og da skårer vi altså. Old Boys, vi bruker å dele inn sånne etter, det er jo fint et parameter for å dele dem inn, men de er jo stort sett i rollene sin, og da vant Old Boys faktisk da 6-5, og på 24 minutter, effektiv minutt, så skårer du altså 11 mål, og det er bra. Du må dirigere deg, en av stopperen, du dirigere deg, presser ikke, ikke sant? Og da må man arbeide med, og så instruere eller coaches med så fint da underveis, for å få de rette bevegelsene. Overgangen her var stor i dag, og du ser at skuddferdigheten også gradvis blir bedre og bedre.
Ja, hvis ser du tar noen pauser innimellom der du snakker med spillerne ja. Og tar noe, tar en prat med dem. Ja, det en sånn didaktisk måte, altså undervisningsmåte det da, vet du sånn. Altså, du gir beskjed underveis, og retter på når de har et øyeblikks, da skal vi si pause, og så tar du, når vi samles da mellom hver kamp, så tar du en del sånn klare, skal vi si, konklusjoner, ikke sant? Og da må det ikke være for mange, og de må være veldig precis, hvis de kan gå inn der.